Det er ganske spennende dette her med hofta og pust, for det henger så veldig, veldig tett sammen. Og bli gjerne med meg og gjør noen små eksperiment. Du kan for eksempel legge hendene dine litt på innsida av lårene, og trykk hendene litt mot lår, og press lår mot hendene. Og kjenn hvordan du lager litt muskelkontraksjoner, spenninger på innsida av lår, og kanskje magen også. Prøv å puste med magen nå. Du vil antagelig kjenne at du stopper litt opp. Slipp opp igjen. Så kan du kjenne at magen slipper seg litt mer ut. Så med en gang vi begynner å stramme oss til i lår eller sete, eller i bekkenbunn, prøv også med bekkenbunnsmuskulatur. Ta og lag et knip. Lukk igjen åpningene i underlivet. Trekk litt oppover. Og det er mulig å puste. Men det er ganske vanskelig å trekke pusten helt ned i nederste del av mage, lysk og helt ned i bekkenbunnen. Slipp ut igjen. Eller i setet. Prøv å stramme i setemuskulaturen bak her. Og kjenn også hva som skjer med pusten da. Så mange er opptatt av at vi skal liksom puste ned i magen, men det er omtrent umulig å trekke pusten ordentlig godt ned med en gang du spenner deg ned i dette området. En ting til du kan prøve også, det er virkelig å puste godt ned så langt du kan. Og hvis du kjenner ordentlig godt etter, så vil du kanskje kjenne at det lager litt bevegelse, og at litt av muskulaturen må gi litt etter. Det kan ta litt tid å kjenne dette her og bli litt kjent med seg selv, men hvis du puster godt ned, så vil du kanskje kunne kjenne at det skjer litt bevegelse i setet, at magen gir litt etter her nede, og det skal også kunne skje en liten bevegelse i selve bekkenbunnsmuskulaturen. Sånn at når du puster inn, så skyves bekkenbunnen litt ned, og så løfter den seg litt når du slipper pusten ut igjen.